Hei! Vi fortsetter å prate om glede og lykke, motivasjon og takknemlighet. Du har to deler inni deg. Du har mange deler inni deg. Jeg kaller for delpersonligheter. Det er forskjellige personlighetstrekk som er aktive til forskjellige tidspunkt i livet ditt, som er viktig å ta med deg. Og det her lever, det her kan vi utvikle, og vi kan gjøre så at de forsvinner, eller at de blir større og sterkere. I dag skal jeg snakke om hva som gjør at du er en personlighet som kommer med masse unnskyldninger. Unnskylder deg selv til hvorfor du ikke kan. Har ikke tid, jeg vil ikke. Det, nei, det funker ikke på meg, det virker ikke på meg, på den jeg er. Tidspunktet er veldig dumt akkurat nå, det går ikke akkurat nå. Og så har du den her andre siden, den som er litt mer sånn på, den som tar action, den som er villig til å prøve og lære og faktisk feile og prøve på nytt og utvikle ideer og komme seg videre. Der finner du lykke og motivasjon. Så se gjerne hele denne filmen hvis du har lyst til å finne ut mer om hvordan du kan komme deg videre og finne lykke og glede.